Slik. I dag skal vi snakke om hvem som styrer bitcoin. Hvilken gruppe. Altså, bitcoin styrer på en måte seg selv, men det gjør jo ikke helt det heller. Da. Det klart at det noen som står bak her og har innflytelse. Mer eller mindre. Vi skal se på de gruppene, de viktigste gruppene, og hvordan de, hvor makt de har, og hvordan de holder hverandre i sjakk også, på en måte. En slags maktfordeling, og maktfordelingsprinsipp, for de kanskje har vært borte i da. Det jo mer statsvitenskap da, men vi skal komme inn på det. Og så skal vi, alt etter hvor mye tid vi har, så skal vi se på en video som jeg har annonsert før, og som jeg har utsett tidligere. Men jeg tror i hvert fall vi skal få begynt på den. Og det bitcoin som en innholdstype, en ny innholdstype. Og så handler det også om å skilje penger ifra transportsystemet. I motsetning til dagens ordinære penger, der penger og transportsystem er tett sammenvevd og sammenfiltret. Ja, det skal vi se på. Ja, det var jo da innholdet på nytt. Vi må sette og montere inn pekere her. Kan du se litt på totaloversikten også? Da er vi er omtrent, altså forelesningsmessig, så er vi omtrent halvveges. Ikke helt halvveges. Så dette den 9. dobbeltimen. Fikk ikke rekna feil. Gjenstår da tror jeg 10. Ja, jeg tror det gjenstår 10 pluss seminaret 4. november. Vi var jo innom tradelock.com, brukte den i oppgaven som vi rekna på sist. Nyttige tjenester, om vi skal, ja, for å visualisere bitcoin-blokkida. Nye blokker kommer her etter hvert, skyver de andre til venstre. Ubehandlet transaksjoner ligger og venter på å bli behandlet. Vi snakket jo litt om hva skjer hvis du prøver å lure systemet her. Det heter double spending. Bruker samme bitcoin to ganger. Det går jo an å sende to transaksjoner som begge tar utgangspunkt i den samme innbetalingen din. Altså de samme bitcoin. Det går jo godt an. Begge to er gyldige. Vi så litt på hvordan skal nettverket da finne ut hvorfor en de skal behandle. For det er egentlig det samme hvorfor en de behandler. La oss si du sender til Benedikte, og så sender du også den samme til deg selv. Fullt lov da. Men bare en kan komme inn i blokkida. Det sa vi jo litt på. Til slutt er det bare en som kan havne der. Den andre blir ugyldig. Sendt tilbake. Eller ugyldig. Fordi da er input brukt. Alt brukt kan ikke brukes en gang til. Ja, det finnes jo mange. Det finnes mange bitcoin- og blockchain-ressurser. Jeg bare viser ikke en her. Bare for moro. Den heter BitListen. Det her er bitcoin-transaksjonen. Her er det i tonesettet, rett og slett. Hvis vi får det frem nå.
Nei. Jo. Men de sier ikke det. Det er jo bare en gimmick, eller da. Men alt dette størrelsen på bitcoin-transaksjonen, det er en høy eller lav lyd. For de fleste beløpene her er jo små. Høy lyd. Av og til kommer det en litt djupare lyd, og då er det en større transaksjon. Og bare for moro skal vi ta oss og donera her, hvis ikke det tar alt lang tid her. Nå skal han, hvis dette virker, så skal han komme opp. Ja. Det var min donasjon til denne her litt merkelige saken. Som sagt. Bare en, ja. Mange måter å fremstille Bitcoin-betalinger på, så de skjønner. Det var bitlisten. Vi gikk gjennom Bitcoin-lommebøket siste. Og vi skal nett kort repetere. Vi skal også ta oss og vi laster ned, ikke minst, vi laster ned skikkelig bitcoin-lommebok. Drop it. Vi så litt på. Vi skal fortsette å se litt på den, bare for å ha gjort en bitcoin, ekte bitcoin-transaksjon. Hvis de laster ned hele programvaren med blockchain og alt, så får de også med i lommebok på Mac-en, PC-en. Ser slik ut. Men det vanlige er jo å bruke en mobil-app til når du handler eller bruker bitcoin. Og vi valgte da av mange aktuelle så brukte vi en som heter Drop It. Kunne vært an. Jeg tror jeg har 4, 5, 6. Det er ikke lurt. Du liker bitcoin-lommebøker. Da kan det fort gå i sur. Jeg har da ikke mye på liggende på det da. Det er en fordel med altså bitcoin er digitale kontanter. Oppfører seg omtrent som fysiske kontanter. En viktig forskjell er at du kan kopiere lommeboken din. Ta en kopi, legge på en minipinne. Det betyr ikke at du får dobbelt så mye bitcoin. Det betyr bare at du har en kopi i tilfelle du mister mobilen, eller et eller annet skjer, du mister mobil lommeboka, så kan du hente frem kopien.
Det er én måte. Og så lærte vi òg en annen måte å på sett og vis på å regenerere. Regenerere lommeboka sist. Husker du det? De skrev ned, eller jeg vet ikke om de skrev ned, men de fikk opp 12 ord. Og hvis de tok vare på de 12 ordene, så kan de få tilbake lommeboka med det som måtte være i den. Bare med å skrive inn de 12 ordene på nytt i en ny lommebok. Så det er òg en backup. Det er kanskje den viktigste formen for backup. Men det er to typer backup her. Det ene er at vi går inn i lommeboka, og så tar vi det som heter en backup. Det andre er ta vare på de 12 ordene. Av og til er det 24, har med sikkerhet å gjøre. Men i dette tilfellet var det 12. Ta vare på de 12 ordene. Tast inn på nytt, og da har du lommeboka med innholdet. Ja, det er skanning og QR-kode, slik som jeg gjorde med den der bitlisten. Det er den vanligste måten å bruke bitcoin. Motta eller sende. Og så kan du jo òg kopiere den adressa som står oppgitt her. Kan du klikke på den og kopiere den. Du klarer jo ikke å huske den. Det er en annen måte. Men det vanligste er nok å skanne en QR-kode. Og så tror jeg sa feil en gang tidligere, men at vi var inne på hva er det som er gyldige bitcoin-adresser. Vi starter med 1 eller 3 eller BC1. Jeg lurer på om jeg snudde om på den der, men iallfall. Dette er den nyeste adresseformatet. Dette er de 3 gyldige bitcoin-adressene akkurat nå. Det kan jo komme flere. Det begynte jo med denne her typen. Så kom denne for et par år siden. Og den siste er da BC1. Det er bare ulike måter å kode adresse på. Og dette trenger de ikke bry seg om egentlig. Det som er viktig å vite her, 1, 3, BC1. Hvis de får i bitcoin-adressen som ikke starter med en av de 3 metodene, så er det feil. Men vi hadde jo testnett som begynte med enten bokstaven M for Mari, eller bokstaven N, Nils, for å holde disse adressen fra hverandre. Så finnes det jo òg lommebøker som du kan ha flere typer kryptovaluta i, og som òg gjør det enkelt å veksle mellom de ulike typene. Vi var innom det finnes nettbanklignende tjeneste, da du går inn på noe som for alle praktiske formål ser ut som en nettbank. Det er jo vekslingstjenester på nett. Opprette en konto, overføre norske kroner, euro, dollar til kontoen. Veksle da inn i kryptovaluta. Hvis du ikke gjør noe mer da, så vil kryptovalutaen ligge på vekslingstjenesten. Og da husker jeg denne her, not your keys, not your coins. Den er ekstremt viktig. Du er sårbar hvis du bruker en slik tjeneste, i hvert fall hvis det er større summer. For du har ikke kontroll på nøklene dine selv. Det er vekslingstjenesten som oppbevarer nøklene for deg. Med den risikoen det innebærer. For disse tjenestene, det finnes mange av dem, de er utsatt for hacking. Har du mange tilfeller av innbrudd? Kjøri. Mange har mist til dels store summer. En av de siste var jo i, ja, det har også vært norske vekslingstjenester. Vekslingstjenester som heter Bitcoin Norways, som fikk store problemer i sommer. Nå blir de etterforska av Økokrim, vet ikke helt hva som skjedde, men mange har iallfall mist, tilsynelatende mist, en god del bitcoin. Og da verdier. Det sikreste er i hardware-lommebok, maskinvare-lommebok. Fordi da blir nøklene oppbevart.
utenfor nettet. Blir aldri eksponerte for nettet. Motsetning til mobil, lommebok, PC-lommebok. Så med større verdier, så lønner det seg å investere i slik. Og du kan jo òg lage din egen papirlommebok. Skrive ut nøklene på en papirlapp. Fins tjenester på nettet. Gjemmer det godt. På en måte like sikkert som den der har vel lommeboka. Fordi nøklene er da ikke i kontakt med nettet. Men papir er jo ikke voldsomt sikkert slik sett da. Kanskje en brannsikker safe eller en bankboks eller et eller annet. Ja. Det er derfor når du eier kryptovaluta, så blir du ansvarlig for sikkerheten selv. Det er ingen bank å lene seg på. Ingen å ringe og klage til. Du er ansvarlig selv. Ja, tilbake til Dropit og lommeboka. Jeg foreslår at vi de har nå den lommeboka alle, bortsett fra du. Du har ikke. Kan du laste den i? Du har iPhone, du òg? Ja, alle har iPhone. Hvorfor det? Ja, skal ikke diskutere det. Dropit. Og så ja, så gjør jeg det slik nå. Nå overfører jeg nå driver vi med ekte verdier. Jeg overfører en liten sum til deg og til for eksempel Linda. Og så overfører du til Benedikte og du til Mari, hvis du vil da. Du kan beholde det òg, men da blir det litt kleint resten av dagen kanskje. Ja. Skal vi se, jeg må starte på nytt. Så sender jeg, skal vi se, jeg sendte $2 til deg. Det er jo ikke. Og så, da må du receive. Nei, nå trenger du ikke gjøre noe, du egentlig bare venter. Jeg håper det viser meg en gang. Det tek jo en stund for denne barrieren, for jeg kommer vel til å velge en litt lav gebyr da. Men vi får se. Ja. Nå. Men vi så da om man dukker opp og gjør det samme på og så overfører jeg til deg. Ja. Har det dukket opp noe? Nei. Da må du trykke på receive. Får du koden, ja, så skal jeg skanne den. Ja. Skriver bare en liten melding. Fikk du det nå? Ja, bra. Kan du velge hvor mye du vil eventuelt gi videre, da. Next. Det tek litt tid før jeg skal gjøre noe. Nå. Er han sendt? Ja, du kan bare. Ja. Og så skal han tek litt tid før han dukker opp, da. Men han kom jo frem til Ingvild, da. Så han, og når du er klar, så skal jeg overføre til deg òg. Da skriver du ikke bitcoin, men dollar kanskje, alt etter så. For eksempel, hvis du klikker på dollartegnet, så kan du oppgi
Nei, da gir du vekk alt, da. Må jeg bare vurdere Ja, det er jo opp til deg, da. Men nå må så bare ned. Nå må hun sende de pengene til meg, må de gjennom en grave og hele pakken da. De må jo gjøre hele reparasjonen som vi eldre på den, ja. Men var det sånn at det ikke lov å være grave i Norge lenger? Jo, det er lov. Men regjeringen har foreslått å ta vekk Ja, det er, ja, nettopp. Du får ikke sendt videre fordi det er ikke registrert på blokkjeden enda. Så det ser ut som du har fått penger av den, men det er en illusjon. Nei, du har ikke noe til enda. Ja, det var greit å... Sorry! Ja, fordi setter du gebyr i... Jeg tror du fikk opp ditt valg. Ja, ja. Ja. Men dette ligger jo nå inne i den her venterommet. Når det kan ta, la oss si, 10 minutter til neste blokk, da vil den gå gjennom. Nå ligger han bare og venter på, fordi det sier seg selv da. Hvis jeg hadde gitt deg en 20-kroning, og du skulle gi 10 kroner videre, men så sier jeg bare at jeg skal gi deg en 20-kroning. Da kan ikke du gi den videre før du har fått den. Det er akkurat det samme som sier her da. Har du fått lasten i? Ja. Da kan du få det direkte du da. Da trykker du receive. Og så skal jeg... Og så må du... Ja. Skriv en melding her da. Då är han sent. Kan du bara klicka väck den du? Du kan kanske upp snart. Så kan du jo håpe på at den dollaren der vekster til enormt. Ja, men jeg må fortelle, vi, på jobben så har vi hatt vinlotteri tidligere. Og for 3-4, jeg tror det var 2015, så foreslår jeg at vi også skulle kunne betale med bitcoin. Det gjorde vi da. Hengde opp. Og så begynte folk å... Da måtte du kjøpe bitcoin og meg da, det var greit. Og så begynte de å betale med vinlotteri med bitcoin. Og så hadde de jo noen små summer på mobilen. Tenkte ikke mer over da. Og så steg jo kursen enormt. Så han som hadde 50 kroner eller 100 kroner, plutselig hadde han 1100 eller 1200. Han begynte å bli skikkelig interessert i. Og så forsvant han jo også da, en del etterpå. Men slik kan det gå. Så. Og da... Og da, og innenfor dette miljøet, så nesten alle andre internettmiljøer, så er det en del slik meme, sant? Altså en del slik slagord, og et av de viktige slagordene i bitcoin-miljøet, det er det å holde på bitcoin. Og det heter hodl, altså feilstaving av hold, hodl. Hodl er da liksom greia i bitcoin. Hold på bitcoin. Da har vi sett hvordan overføringen fungerer i praksis, og vi ser jo også at logisk nok så får ikke du sendt videre før du har fått bekreftelse. Det gir jo mening. Du får vel... Nei. Nei. Ja. Men var den avbrotten, eller ligger den og venter nå, den betalingen du prøver? Ja, så du må prøve... Men jeg er litt usikker om du får en bekreftelse på at... Nei, det vet jeg ikke helt. Borde det ha vært da? Ja, stemmer. Nei, du får ikke lagt inn nøyaktig gebyr. Du får opp når du sender, men du lar kanskje ikke merke det da. Høg, middels, lav, tror du det var.
At ja, hvis du setter den høyt, så går det fort. Kommer helt sikkert med i neste blokk. Setter du den lågt, så kan det ta litt tid. Så du styrer selv om det skal gå raskt eller sent. Og på noen lommebøker så kan du sette det nøyaktig i... Da setter du det i Satoshi, altså disse her bitcoin-øre, på en måte. Men... Ikke der, nei, men neste... Får ikke du opp... Nei, kanskje du må inn i... Ja, da står... ja. Men hvis du går inn på settings, så kan du se hva som står der. Så ikke da... Ja. Den må du sette på, ja. Ja. Så du må, ja, hvis ikke, nettopp, du må stille inn, da kan jo de gjøre også. Ja, for da får du anledning til å variere gebyret. Hvis ikke, så setter han det for deg, uten at du... Kan du sette den på chip, for eksempel? Ja. Ja. De må inn og sette gebyr, altså inn på settings og på fee, et eller annet. Og så setter de, nei, de krysser for adjustable fee, tror jeg det var. Da får du opp. Ja, da får du tre valg. Høg. Det står fortsatt ikke... Nei. Det står bare tiden antageligvis dekker. Det står ikke nøyaktig hvor mye. Det er jo litt dumt da, men... Vi reknet jo ut gebyret forrige gang eller gangen før, det husker ikke helt jeg. Og vi kom frem til at det var... I snitt, cirka 5 kroner, 4 kroner 80 øre, norske kroner. Så hvis du da sender 1 dollar, halvparten går da i, kan i verste fall gå i gebyr. Hvis du setter den lagt, så er det nok mindre da, men det er ikke spesielt økonomisk da. Det er ikke spesielt økonomisk. Da har jeg fått, har alle fått, nei, de som venter. Tre av dere har fått bitcoin mer eller mindre. Ligger vel og venter fortsatt, sikkert. To av dere får forhåpentligvis i løpet av dagen eller nærmeste døgnet. Kryss fingre. Bitcoin brukergruppe. Altså, hvem er det som styrer bitcoin? Hvem som kontrollerer bitcoin? Altså, det er jo ikke uten innvirkning av mennesket. Så noen har jo, i og med at dette er et system som livet blir vedlikeholdt, det finnes gravere, det finnes vekslingstjenester, det finnes en del interessenter for å si det slik da. Du har jo da bitcoin-brukerne, de som laster ned hele blokkida, er med å kontrollere at ting går rett for seg, kontrollere transaksjoner, kontrollere blokket. De der. Er viktige. Fikk du overført? Ja. Ja.
Her er det full klient, altså de som laster ned hele greia, det er de som er viktige her. De er nå lettvektsbrukere med drop-it. Viktige, men dessverre ikke så viktige. De, i denne sammenhengen så har de ikke mye de skulle ha sagt. Ja, ja, rett og slett. De har mer informasjon. De har all informasjon. Derfor er de viktige. De har ingen, eller de har også begrenset informasjon på den appen. Bare det helt strengt nødvendige, og de må spørre en klientbruker om forskjellige ting om blokkjøer. For de har ikke blokkjøer selv. De spør for eksempel den nærmeste full klientnoden. De sier jo ikke det, men de spør den. Gi meg alle de transaksjonene til slik og slik. Gi meg mine transaksjoner til slik og slik. Slik sender de spørsmål frem og tilbake. Det sier i bakgrunnen, fordi i og med at du ikke har blokkjøer som er avhengig av noen som har blokkjøer som kan gå god for tidligere transaksjoner. Ja, for hele systemet bygger jo på den historien. Min betaling til deg var jo avhengig av en tidligere betaling til meg. Så her må det sjekkes i alle ledd, egentlig. Og den informasjonen har ikke du. Den må du spørre, ja, du kan spørre, ikke spørre meg, men spørre en full klient. Så hver gang du sender en transaksjon, ikke for å motta, for da sier du automatisk, men for å sende, så må du spørre en full klient. Stemmer dette? Har jeg deg bitcoin her? Ja. Vi har da graveraden, miners. Selvsagt en viktig gruppe. De bestemmer jo for eksempel hva slags transaksjoner de vil plukke opp. Ingen som tvinger deg til å ta den transaksjonen din. Selv om man har høyt gebyr, vi vil jo gjøre det, men det er ingen som tvinger deg til å gjøre det. Slik at det kan jo faktisk på sett og vis sensurere transaksjoner. De kan velge å utelate transaksjoner, kan velge å ta dem med. Og det er de som i siste instans sikrer nettverket. Det er deres rekneoperasjoner som sikrer nettverket. Ja, jeg snakket om at regjeringen kom med forslag. Det skjedde da når KrF gikk inn i regjeringen i fjor høst. Så kom det et forslag i forbindelse med den... Ja... det var jo til slutt og endelig statsbudsjettet. Uansett da, datacenter i Norge, de har redusert elavgift. Det er noe som jeg og du betaler som vi får på strømrekningen. 16,5 øre, cirka, lagt på toppen av strømprisen. Alle må i utgangspunktet betale da. Og så er det noen som får redusert tungindustrien, altså smelteindustrien, kraftkrevende industri i Norge, får ha hatt lenge redusert elavgift. Datacenter fikk redusert elavgift for et par tre år siden. Da går den avgiften ned til et halvt øre. Ganske mye. Stor reduksjon. Og så begynte datacenteret, og mange datacenter fikk da bitcoin-gravere, altså kunder. De fylte opp ledig plass med bitcoin-gravemaskiner. Og var ferdig med å bli en stor industri her i landet også. Fordi det var billig strøm. Først og fremst billig strøm. Fabrikken i Dale. Den er tømt. Den er slutt. Billig strøm var nok det viktigste. Det andre som er viktig for bitcoin-gravere, altså relativt kaldt klima, er viktig. Det er også med på, for det er masse kjøling inn i bildet her. Tre stabile politiske forhold. Det er kanskje de tre viktigste faktorene.
Men så bestemte da den nye, eller den utvidede regjeringen seg for å gjøre et unntak. Altså datasenter skal fortsatt få redusert elavgift, men ikke de som driver med utvinning av kryptovaluta. Altså ikke de som driver med det der. De skal betale full elavgift, er forslaget. Og så skulle dette innføres fra nyttår. Så ble det utsett i 1. mars. Så var det en høringsrunde i sommer. Og nå er alt er på en måte usikkert og åpe. Men effekten var jo at de som hadde investert og så drev den virksomheten i Norge, de trekte seg ut nesten over natten. Fordi at regjeringen har jo oppnått det de ville da, uten å lage en ny forskrift. Så var meningen. Og om den forskriften kommer, det er helt uvisst. Nei, hvis du driver sant, i bedrift, så vil du få redusert elavgift. Jo, forslaget er at du ikke skal få redusert. Men så lenge det må jo lovfestes på en eller annen måte. Altså her måtte de forandre i forskrift. Det er fortsatt ikke gjort. Så fortsatt kunne du drive bitcoin-graving til redusert elavgift. Fortsatt kan du gjøre det. Men ingen gjør det, fordi usikkerheten var så stor at de trekk seg ut. Jeg tror ikke det er noen som driver lenger, i hvert fall. Det kan hende at da, hvis det fortsatt var stor aktivitet, så hadde de kanskje... Men det ble så mye usikkerhet rundt hele greia, at jeg tror jo at de... Det er vanskelig å plukke ut en aktivitet i datasenteret og si at dette skal du ikke få redusert elavgift for. Kattevideoer på YouTube, ja, ok, de kan få redusert. For å sette det på spissen da, sant? Hvor hen skal grensen gå da? Jeg mener at det er helt feil å tenke slik. Enten får hele bransjen få fritak, eller redusert, eller så får de betale full avgift. Det kan godt hende at de skal betale full avgift, at datasenter skal gjøre det. Jeg vet ikke. Men å plukke ut en bestemt tjeneste, denne aktiviteten liker ikke mye. Denne, ja, det blir forferdelig vanskelig. Jeg tror det er da de har sett også at å håndheve dette blir vanskelig. Jo, jeg kunne jo hatt, og jeg har jo vært da, altså jeg kunne jo hatt min egen bitcoin-gravmaskin, og da hadde jeg jo måttet betalt full, ja. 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 Ja, hvis du, jeg tror du må på en eller annen måte være tilknyttet et datasenter, et større senter. For hvis du bare gjør det, du kan opprette i bedrift, men så har du bare da dine egne maskiner. Jeg er litt usikker på om du da får hvordan det da blir håndtert. Det er hvis du plasserer utstyret i datasenter. Fordi målsettingen for regjeringen var jo å trekke til seg utlandske interessenter. Så da klarte de. Men de fikk da... Altså, de inviterte til fest. De vet jo hvordan det er... Hvis det er åpen fest, venners fest, så kommer det kanskje av og til gjester som du ikke hadde tenkt og kanskje ikke hadde lyst til å ha heller. Og her kom det gjester som de inviterte til fest, og så fikk de gjester de egentlig ikke likte. Og så prøver de å kaste ut at de gjestene nå. Litt metaforisk. Så de fikk helt andre investeringer enn det de hadde sett for seg. De hadde jo lyst til å ha Microsoft, de hadde lyst til å ha Facebook, Google, Amazon, sånn, disse her store... trygge, på sett og vis. Det er vel ikke mange som driver privat gravevirksomhet. Fordi det vil ikke lønne seg, rett og slett. Ja. Ja. Strømmen vil gjøre at dette blir, da vil det bli et underskottsfenomen. For det første så må du jo
Vi skal se litt på hva koster det å drive med slik graving. En ting er jo utstyret, du må jo kjøpe utstyr. Du har jo, dette er jo innenfor dette området, sant? Du har da faste kostnader, og du har variable kostnader. Faste kostnader er jo knyttet til utstyr og avskrivning, den typen. Variable kostnader er jo først og fremst strøm. Du utgjør, jeg tror de mener 60-70% av kostnaden, og variable kostnader. Husleie eller lokale, slags vaktmester, IT-drift, de ting i tillegg da. Men strømmen er jo desidert viktigste. Så hvis ikke du får redusert elavgift, så lønner det seg ikke. I tillegg så er det jo også, du nevnte Dale, det var jo en av de plassene som ble investert, og mange andre plasser. Og typisk for de plassene som der det var investert, det er jo små kraftkommuner. Fordi de har noe som heter konsesjonskraft. Og det er at de kan selge en del av kraft som blir produsert i kommunen til en ganske redusert pris. Eller de får beholde en del av kraften som blir produsert, og den har en mye lengre pris. Så de stiller jo sterkt når det gjelder å trekke til seg denne type aktivitet. Vekslingstjeneste er også, ja, utviklere, ikke minst, er vekslingstjeneste og handelsaktører, altså. De som da tar betaling i kryptovaluta for varer og tjenester. Vi må ikke glemme styresmakten her, altså myndigheten er, jeg vet ikke om jeg skal kalle det interessegrupper, det er jo for så vidt, men at myndigheten har stor innvirkning. Altså den diskusjonen vi hadde nå om elavgift, det viser jo hvordan de kan styre aktiviteten uten å forby den, da, så kan de på en måte bare få den til å forsvinne, bare med trusselen om å innføre full avgift. Ikke engang gjøre det. Bare at de nevner det, setter i gang et arbeid, så forsvinner aktiviteten. Vi skal se særlig på de tre første her. Bitcoin-brukeren, graveren og utvikleren. For det er de tre viktigste gruppene. Skal vi se på maktfordelingen. Jeg skal se på et eksempel også etter pausen. Da stopper vi der. Ja, da begynner vi at skal vi se på de tre viktigste gruppene her, som vi sa, de tre første her. Nei vel. Ikke helt med her. Ja, Bitcoin-brukeren, fullklienten, vi har gått gjennom oppgaven til den. Sjekka transaksjoner som kommer inn, sender det videre. Sjekka blokker som kommer tilbake. Men også da holde andre grupper litt i øyreden. For her, hele bitcoin er bygd på at du kan ikke være sikker på at alle vil hverandre vel, dessverre. Det er bygd for å motsette. Du antar at det er noen som vil lure systemet, og da må du prøve å unngå det. Brukeraden, Bitcoin-brukeraden, de har makt på den måten at de kan velge hva slags versjon av programvare de vil kjøre, laste ned. I det valget så ligger det ganske stor makt. Hvis brukeraden er noenlunde enige, så kan de bestemme hva slags versjon
de kjører. Det vil si at da kan de nekte å ta imot en oppgradering som de er uenige i. Dette har vært tilfelle i bitcoin-systemet. Det kommer helt sikkert til å bli det òg. Vi skal komme inn på det. Hva skjer når folk er uenige i dette systemet? Det skjer jo det som ellers skjer i programvareverden og i samfunnet ellers. Det blir skilsmisse, og det blir bråk, og en går hver sin vei. Kan gjøre. Det har skjedd i bitcoin, det har skjedd i de andre kryptovalutaene. Det skjer jo i åpne system generelt. Men brukerne har stor makt med å velge versjon. Ja. Dermed så kan de sette graverne litt på sidelinja. Et uttrykk for den makten er det som heter user activated soft fork. Og det er at brukerne på en måte tar kontroll og blir enige om hva slags versjon de vil kjøre. På den måten kan de bruke makten sin. Og litt vekstklientene, slik som de er nå. Inntil videre har mindre tyngde, har for så vidt ingen tyngde, sant? Fordi de har ikke hele blokkjeda og kan på en måte ikke verifisere historien. De er avhengige av fullklienter. Graverne har klart en god del makt i og med at det er de som sikrer blokkjeda. I starten var fullklient og graver det samme. Brukte PC-en til å rekne ut den her hash-verdien. Men så ble det en spesialisering, og nå er det en... Ja, i mange år så har det vært en egen industri, stor industri, å drive gravevirksomhet. Og det er mange mindre aktører som slår seg sammen i større sammenslutninger. Såkalte laug, eller mining pools. Her er en oversikt over gravevirksomheten i oktober. Og da ser de at ja, det er en stor sammenslutning her som ikke helt vet hvem er. Men de andre er jo kjent. Kjende. Og de sier at det er noen store aktører her. Og så en god del mindre aktører. Dette er det samme bildet fra i fjor, et år tilbake. De sier at det forandrer seg en god del. Disse her ulike sammenslutningene. Ja, det er private. Det er jo bedrifter som står bak det navnet her, men under der så er det jo, kan det jo være helt ned til enkeltgravere. Men den tiden jeg drev, hadde min egen gravemaskin, så var jeg tilkoblet den poolen som heter slush pool, for eksempel da. Og slik vil det være med de andre. Det er en samling av kjempestore aktører, altså alle det her Dale-fabrikken, sant? Svære industrihaller fullt med maskiner. Helt nytt i bittesmå enkeltaktører, men de kan slå seg sammen da. Og grave for samme selskap. Og så har da selskapet da en fordelingsmodell, som vi var inne på. Hvis du har 1 promille av reknekraften, så får du 1 promille av utbytte. Og sånn enkelt. Og de tjener penger på å ta en liten, et lite gebyr da. Slik opererer alle her. Samlet reknekraft i systemet, i bitcoin-systemet, det heter jo da hash rate. Og her ser du utviklingen ifra, helt på starten. Og lenge så lagde den på om ja, ubetydelig. Nesten inn mot null. Det er ikke null da, men helt ubetydelig. Først ifra 2016
begynner dette å bevege seg oppover på denne skalaen da. For denne skalaen, den viser terra hash per sekund. Det er hvor mange hash-operasjoner per sekund samlet sett i nettverket. Terra er 1000 giga, og giga er 1000 mega. Og mega er 1 million. Giga er da 1 milliard. Og terra er da på norsk 1 billion. Det vet at det engelsk norsk er litt forskjellig. 1 billion, altså 1000 milliarder. Det er da 1 terra hash. Men her begynner da første, den skalaen begynner da på 10 millioner terahash. Det begynner å bli ganske mange nuller nå. Terra, 12 nuller. Og hvis du da ganger med 10 millioner, så får vi 18 nuller. Det er egentlig svimlende det astronomiske tallet, dette her. Det sier litt om, det sier ganske mye om den samlede reknekraften her. Så det sier jo også at hvis du kjøper deg en maskin over nettet og setter i gang og grever på egen hånd, så er du nærmest sjanseløs. Fordi din andel av den samlede reknekraften her vil være forsvinnende liten. Så er det lotto. Kanskje mindre vinnersjanse enn i lotto. Litt bedre hvis du melder deg inn i en like pool. Men likevel, med en enslig maskin. Sannsynligvis er strømrekningen din mye større enn da du får i gevinst. Enorm stigning i 2017. Så er det en diskusjon i Bitcoin og for så vidt kryptomiljø så kan det interessere og økonomer. Er det slik at hash rate føler pris? Eller er det pris som føler hash rate? Altså, årsak, virkning. Hva er kausaliteten her? Årsakssammenhengen. Det er masse diskusjon rundt det. Jeg tenker jo at det er rent logisk så er det pris som er drivende her. Altså kursen på bitcoin. Kursen på bitcoin stiger. Ok, flere blir interessert i å delta i graveoperasjonen. Fordi belønningen er øka. Det er vanskelig å tenke seg at det skal være omvendt, ikke det? Nei, jeg tenker at det må være prisen som driver her. Inntekten til de som deltaker her, det er jo denne 12,5 nye bitcoin per tiende minutt, pluss gebyr. Og det er klart når bitcoin-kursen øker, så øker inntektsmuligheten. Flere ønsker å delta i denne kampen, eller denne aktiviteten. Det var merkelig hvis det var omvendt. Men dette er jo en diskusjon da, men jeg tenker at det må være pris først. Hash rate føler pris. Det er ikke helt... men det stemmer jo ikke helt da heller. Hvis du ser på kurven her, så stemmer han jo bra med prisutviklingen, kursutviklingen. I 2017 så var det bratt opp mot slutten av 2017. Fikk det å vise der. Så gikk han i. Men så har hash rate fortsatt å stige til mye høyere enn toppen i 2017. Selv om bitcoin-kursen er mer enn halvert siden toppen i 2017. Så det stemmer jo ikke helt at det med pris hash rate heller da. Litt merkelig det der. Det er selvsagt et etterslep her. Først kursutvikling, og så går det en stund før aktørene her får opp farten.
investere i mer utstyr, nye aktører kommer inn. Men likevel da, litt merkelig den utviklingen der. De største aktørene her, se her, kinesiske selskap. Det betyr ikke at det nødvendigvis kun kinesere involvert, men i hvert fall kinesiske eiere og kinesiske selskap. Og så vet jeg også at det store faresignalet her denne her 51%. Hvis noen kontrollerer mer enn 50% av reknekraften, så kan de begynne å gjøre ting med blokkjeder som ikke er bra. De kan blant annet bruke sine egne bitcoin flere ganger. Double spending. Kan de ta andre sine bitcoin? Kan de ta de som de nå snart de har fått og som de snart vil få? Nei, det er voldsomt viktig, viktig å være klar over. Selv om noen her er ute etter å skade Bitcoin-nettverket, og de har mer enn 50% av reknekraften, de kan ikke ta andre sine Bitcoin. Det de kan gjøre er å bruke sine egne Bitcoin flere ganger, fordi de kontrollerer og har en halvparten av reknekraften, og de kontrollerer for så vidt også. Mesteparten av de nye blokkene. De kan velge å utelate andre transaksjoner. Altså, det står de jo på en måte fritt i. For det blir jo alvorligere når de kontrollerer mesteparten av reknekraften. Kan de jo bare ta sine egne transaksjoner. Men de kan ikke ta andre sine bitcoin. Holdt som viktig. Så det den tredje gruppa, og det utviklere den. De som da vedlikeholder programkoden, legger til nye funksjoner, ny funksjonalitet, retter feil ikke minst. Det bare en par heltidstilsette personer i dette systemet. De holder til ved MIT. Massachusetts Institute of Technology, noe som heter Digital Currency Initiative. Men det mange, det to heltidstilsette, det tilsette med like sponsormidler fra forskjellige hold. At den får du hvis du har vist at du har kjempegod innsikt i Du må være kjempegod programmerer. Nei, det godt spørsmål. Hvordan får du den jobben, og hvem... det et kjempegodt spørsmål. Nå hadde de... Altså, MIT opprettet jo da dette her Digital Currency Initiative, sant, sitt prosjekt eller program ved universitetet. Og så bestemte de seg... Og så tilbydde de da... Slik jeg har forstyrret, så tilbyder de da 2-3 stillinger til de som var tilsette, kunne bruke all tid på vedlikehold av bitcoin-programvaren. Og det er ikke MIT som betaler de. De er tilsette av MIT, men kommer med sponsormidler. Men det er her er det MIT som har tilsett de, ja, og leter de få lov å drive med det de har lyst til. På sett og vis kan du si at MIT har bestemt antall tilsette. Nei, det var vel da at de hadde da midler til 2-3 personer. Jeg tror det er da som gjør det at det er såpass få. Og all annen utvikling, det er mange som bidrager her. Det skjer jo frivillig. Bitcoin, så all annen kryptovaluta er det som heter åpen kjeldekode, og kalt fri programvare, betyr at programkoden ligger åpen på nettet. Hvem som helst kan laste den i.
å gjøre endringer. Og det er jo, nå er det snart den dominerende måten å utvikle program på nettet. Ja, om det er dominerende er farlig å si, men det er voldsomt vanlig modell. Da blir mye av utviklingen skjer da frivillig. Da er det ingen, det er svært folk som har som jobb. De gjør det da på fritiden, eller sin del av en annen jobb, og ja. Og slik også med bitcoin og de andre valutaene. Men det er mange flere som bidrar da. Nesten all fri programvare finner vi på en nettsted som heter GitHub. Og der ligger også bitcoin. Og hvis de er interessert i bitcoin-koden, så kan de gå inn der og studere og laste den i. Ikke så aktuelt for oss, tror jeg, men han ligger jo der. Og alle forslag blir spilt inn der. Bare for å ta et eksempel her. Denne versjonen, mer enn 200 endringsforslag. Fra 135 ulike personer ved et halvt år. Så det er klart at disse, jobben til de to eller tre, to-tre personene ved meg til, det er å håndtere alle forslag i. Til selve Bitcoin, det som heter Bitcoin Core, så da er den Bitcoin vi snakker om. Så kan du komme med endringsforslag. Men hvis du har lyst til å gjøre noe helt annet med Bitcoin-programvaren, så laster du ned koden, og så gjør du de endringene du har lyst til. Men så er spørsmålet, hva gjør du da? Altså, du kan jo lage Yngvild-coin, sant? I morgen, i kveld, om du så vil. Din egen valuta. Så for 21 millioner, kan du ha 42, eller... Du blir jo ikke nødvendigvis rik av det da. Nei. Jo, da, forslaget med å bli godkjent av brukeraden, men da er vi tilbake til den maktis og bitcoin-brukeraden, altså det full klient har. De kan da bestemme seg. La oss si at denne versjonen her inneholder noen litt kontroversielle nyheter. Ok, da kan mange brukere si at nei, du vet hva, dette her er vi ikke enige i. Dette, vi fortsetter å kjøre på den gamle versjonen. Hva skjer da? La oss si at halvparten fortsetter med den gamle versjonen. Halvparten av Bitcoin-nettverket oppgraderer til versjon 17. Og her er det kode som ikke er kompatibel. Ja, det går an. Da får vi en splittning av nettverket. Tenker jeg i togskinner, så da fortsetter vi to spor. Og da heter det en hard fork på kryptospråket. Altså en hard splittelse. Det skaper jo masse krøll, men det skjer stadig vekk da. Og vi skal se senere, hva er det som faktisk skjer da når for eksempel bitcoin deler seg? Det har han gjort flere ganger. På grunn av uenighet i retningen fremover. Kallet politisk enighet, men altså uenighet for de ulike grupper. Hva skal bitcoin være, og hvordan skal bitcoin utvikle seg? Det var knallharde diskusjoner, og det er endt i flere typer bitcoin, om du vil. Fork, hard fork, heter den splittingen. Og det betyr også at når det er noe som heter hard fork, så er det også noe som heter soft fork. Da foregriper vi litt begivenheten, men la oss si at versjon 17.0
inneholder noen endringer som ikke er av den typen at det krever ikke at hele nettverket oppgraderer. Det går helt fint om halvparten av brukeren fortsetter på den gamle versjonen. Da får vi ikke noen splittelse. Da kan du kjøre med ulik bitcoin-versjon, programvare, og det går helt fint. Det er hovedpolitikken til dagens bitcoin. Ekstremt konservativ når det gjelder å gjøre radikale endringer. Nettopp av frykt for å splitte nettverket. Så sant det er mulig, så skal endringene være bakover kompatible, så det heter. Altså, de skal ikke bryte kompatibiliteten. De skal ikke tvinge brukerne til å oppgradere. Og brukerne kan oppgradere om de vil, men det er ikke katastrofe om de ikke gjør det. Dette er den rådende bitcoin-filosofien. Andre kryptovaluta, for eksempel Ethereum, har en annen filosofi. De ønsker radikale endringer med visse mellomrom. Det er fordel og ulempe med det. Det skal vi komme inn på senere. Men bitcoin er ekstremt konservativt. For alt i verden unngå splittelse. Det er hovedregelen. Dagens versjon den er også i 0.18.1. Det tallet sier jo for så vidt ikke noe med det nå. Og antageligvis er det nesten ingenting. Hvis du ser på programkoden, så er det mest å skrive om og rette på og gjort endringer ifra opprinnelig. Du kan si at dagens bitcoin-programvare er helt ulik, eller har ingenting av den gamle koden. Nesten. Han har jo det. Men det er likevel uinteressant for konseptet og hele ideen er der, like fullt som var i 2008-2009. Det spiller på en måte ingen rolle om koden, selve syntaksen og koden har vært endret. Hvis de har lyst til å spille inn endringer i den offisielle Bitcoin-programvaren, Bitcoin Core, så må de komme med forslag og så bare publisere dem på GitHub. Alle kan komme med forslag. Fritt fram. Hvem er det som da avgjør hva slags forslag som skal bli tikkende med og ikke da? Den er vanskelig, fordi da vil det være en diskusjon i utviklermiljøet om hva som er fornuftig, hva som er... Hvis du kommer med et forslag som bryter temmelig radikalt med dagens program, så vil det være mye vanskeligere å få det akseptert. Hvis du har funnet en feil, og du foreslår en feilretting, så er det noe som er litt å få aksept for. For det er klart, feilretting er jo en viktig del å vedlikeholde. Det er en artistisk kjønn, og sist er det de to-tre utviklerne ved MIT, de har jo da rettigheter til å gjøre de siste endringene og på en måte publisere da de endringene, få de inn i koden. Men før det skjer, så er det jo en diskusjon i hele det miljøet, utviklermiljøet. Det er ingen klare regler her. Her er det, vi må komme til enighet på en eller annen måte. Ja. De har da en spesiell rettighet til koden, som ingen andre har. Du kan si at de har litt større makt enn de andre da. De har jo da. Men hvis de prøvde å få inn ting som ikke var enighet om, tror jeg at de hadde mest jobben fort. De hadde vært sett på siden, ja. Ganske kjapt. Ja. Forslaget blir diskutert i miljøet, og hvis det er enighet om å gjøre endringen, den er testet ikke minst, så blir det disse to-tre personene sin oppgave å få den inn i koden, få den aktivert.
Og da er det maktfordelingsprinsippet. Det opprinnelige maktfordelingsprinsippet, hvis vi snakker om statsvitenskap her, det stammer fra en fransk person med inn på historie, fransk historie, baron Montesquieu, som da levde slutten av 1600-tallet og første halvdel av 1700-tallet. Han var opptatt av, på den tiden så var det jo selvsagt enevelde, kongen hadde alle full kontroll i Frankrike og de fleste, nesten alle andre land. Han var opptatt av at det var farlig å samle all makt på en hånd, og at det var viktig å dele. Og han sa tre områder som burde holdes på ulike hender. Altså at kongen ikke skulle ha alle de tre funksjonene. Det er lovgivende makt, og i moderne system så er det Stortinget eller parlamentet. Det er de som lager love, nye lover. Det er det Stortinget er tid for. Så er det den utførende makt i, setter i verk lover og forskrifter, setter i verk tiltak i fra og med loven da. Og det er det regjeringen som gjør det. Og så er det da den dømmende makt i. De som skal finne ut om lov og regler blir fulgt. Domstolene. De aller fleste demokrati har denne typen maktfordeling. Og den ble utledet og foreslått av Montesquieu, og den var viktig i amerikanske frigjørings... Altså amerikanske grunnlover fra 1776 bygger jo på disse prinsippene. Franske grunnlover etter franske revolusjonen, den bygger jo på akkurat det samme. Den norske grunnloven, 1814, voldsomt inspirert av den franske og den amerikanske. Ja. Men alt kan spores tilbake til ideen til Montesquieu. Her er han. I bitcoin-verden så kan vi med litt velvilje overføre disse prinsippene til de tre viktigste brukergruppene. Lovgivende, ok, vi sier at det er de som skriver programmet, skriver koden. Det er der bitcoin-loven blir fastsatt, det er jo i programkoden. Det er utviklerne. Så er det utførende, de som holder systemet i daglig drift, sørger for sikkerheten og de som behandler transaksjonene, får de inn i blokkida, det er jo graverne. Så det er jo bitcoins regjering. Om en vil. Og så er det den dømmende makt i. Så da her er lagt til bitcoin-brukeraden. Altså igjen full klient-brukeraden. Fordi de kan velge å... Ja, for det første så er jo bitcoin-brukeraden de som sjekker at reglene blir følget. Transaksjonene må følge... lover den i bitcoin-systemet, blokker den som blir laget, må følge lover den som er kodet i programvaren. Det er jo alle bitcoin-brukere som kontrollerer dette. Men de kan også bruke den makten til, som jeg sa, å velge hvilken versjon av programvaren de vil kjøre. Så lovgivende utviklere, utførende gravere og dømmende bitcoin-brukere. 1689-1755 levde da Montesquieu. Han var, på den tiden sant, så var det sjelden bare en ting. Han var jo da både dommer og politisk filosof, skrev bøker og ja. Det var de tre viktigste brukergruppene. Vi har andre grupper som så vidt også spiller en viss rolle i systemet. Vekslingstjeneste er jo viktig for
Det er de som gjør at du kan gå inn og ut av kryptovaluta. Fra tid og fra vanlige penger. Du kommer ikke inn i dette systemet hvis ikke... Du må jo starte med et eller annet. Du må starte med vanlige penger om du så vil. Og så trenger du noen å veksle med. Det er jo såkalt bru mellom ordinær valuta og kryptovaluta. Her kommer jo... Det er dette punktet myndigheten kan regulere og vil regulere. De kan vanskelig gjøre noe med det interne bitcoin-systemet. Styresmakten har ingen innvirkning på programkoden. Kan heller ikke stoppe bitcoin-transaksjoner. Kan ikke hindre at nye blokker blir lagt i. Men de kan stoppe veksling inn og ut av systemet. Eller de kan gjøre det vanskelig. Og da utviklingen går jo mot at du må identifisere det mer og mer. For å ta i bruk, når de laster ned Dropbit, lommeboka, så var det ikke spor om navn eller telefonnummer, ingenting slik. Ja, måtte du gjøre det? Ja. Jeg tror det er også fordi Dropbit har noen funksjoner. Du kan sende Dropbit altså den har VIPs-lignende funksjon. Hvis du ikke hadde hatt, hvis Benedikte ikke hadde hatt Dropbit, du ville sende Bitcoin til henne, så kunne du ha sendt det til telefonnummeret henne. Nei, det som skjer da er at hun vil få en melding på telefonen fra Dropbit sentralt. Ingvild prøver å sende deg en bitcoin. $1, ja, whatever. For å få tak i den, så må du gå inn og laste ned bitcoin, Dropbit, lommeboka. Når du har gjort det, så fortsetter den, så hjelper Dropbit deg til å... Så vil det bli sendt, så sender du adressen, bitcoin-adressen til deg. Så skjer selve transaksjonen. Så det er på en måte en... Det skjer jo ikke noen overføring før du har lastet ned din egen Dropbit-lommebok, og du har bedt om den summen som du lovde. Det skjer jo i flere etapper her. Men det fungerer omtrent så vips da. Samme leis kan du også gjøre det til, hvis du er på Twitter. Er det noen av dere som bruker Twitter? Nei, da kan du sende det til Twitter-navnet. Så det er to muligheter, i tillegg til selvsagt den vanlige som vi har brukt nå da. Sende mellom Bitcoin-lommebøker. Så kan du også sende via telefonnummer, kontaktregisteret ditt, på Twitter-navnet. Bitcoin forlater ikke lommeboka di. Det er også viktig. Før du har lastet ned og sendt over Bitcoin-adressen. Så det er bare en tekstmelding da. At nå har du... Nå prøver Ingvild å sende deg penger. Hvis du vil ha dem, må du laste ned lommeboka. Og når du har gjort det, så blir det sendt en melding til Ingvild om at ja, nå har Benedikte lastet ned. Og her er adressen henne. Da kan du sende. Ja, hun kunne bare sendt meldingen på SMS eller på hva som helst. Ja, og det er jo slik du ville gjort da, hvis du var avhengig av, ja, når du skal sende bitcoin til noen som er i en annen plass. Hvis du trykker receive, ja, det er den som viser det. Ja, det er den. Ja, jeg trodde
Du kan velge å bruke den samme. Jeg er litt usikker på drop-it, men du kan velge å bruke den samme adressen hver gang. Du kan også velge å bruke en ny adresse for hver transaksjon. Det er noe av den Bitcoin er ikke anonymt. Det er det som heter pseudonymt. Du skjuler ikke. Det er ikke direkte forbindelse med navn eller telefonnummeret ditt. Altså, se vekk fra drop-it, men nå tar jeg bitcoin-systemet. For du identifiserer deg ikke i bitcoin-systemet. Men du kan spore det via IP-adressa. For å få enda større sikkerhet da, større grad av anonymitet, men ikke full anonymitet, så kan de velge å opprette nye adresser for hver transaksjon. Da blir det vanskeligere å spore. Hvis du bruker samme adresse hele tiden, så er det lettere å se mønsteret, og så kobler du da den ene adressen til deg. Så har du mange betalinger som selvsagt òg går til deg. Hvis du oppretter en ny adresse for kort, så er det litt vanskelig å si at ok, du eier faktisk alle de adressene. Det er ikke så lett å se ut ifra blokkjeda. Jeg er litt usikker på hvordan det fungerer i praksis med Dropbit, og om den lager en ny adresse hver gang. Kan vi jo bare prøve oss fram med. Eller om man bruker den samme, jeg er litt usikker. Hver ny adresse i Dropbit, og for så vidt alle Bitcoin-lommebøker, blir laga på bakgrunn av de 12 ordene. Det er utgangspunkt for alle. Ved hjelp av de 12 ordene, på en eller annen mystisk, nei, matematisk måte, så blir det laga nye adresser. De står jo selvsagt i forhold til de bokstavene i de ordene, da. Men på en slik måte at hvis du taster de 12 ordene inn igjen i en ny lommebok, og trenger ikke være droppet heller, så får du tilbake alle transaksjonene. Og det er ganske smart. Norske vekslingstjenester, ja. Den der eksisterer. Denne er under etterforskning. Den må du i hvert fall ikke rote deg borti. Den har vært i bitcoin-miljøet, så har den vært litt suspekt helt fra starten av. Jeg har konto der med ingenting på. Jeg er jo interessert i å prøve ut Jeg må jo prøve ut det meste, bare se funksjonalitet. Jeg visste at de var litt shady. Så jeg har selvsagt aldri handla noe der. Ja, det gikk noen rykter om at det ikke var helt ærlig, at en skulle være litt forsiktige. Det er jo sikkert. Men for utenforstående så er jo ikke det litt, alltid lett å oppfatte, da. Og da, ifølge opplysningene så var det 25 000 som har hatt konto hos Bitcoin Norway. Det kan være mange som er den typen som jeg har, med ingenting på. Sant? Men mange hadde nok Bitcoin stående der òg. Bare for å se hvordan grensesnittet var. Bare av nysgjerrighet. Bare kikke inn døra, rett og slett. Ja. Jeg sa vel at Norwegian, eller et dotterselskap av Norwegian, åpna kryptobørs nå i løpet av høsten. NBX heter de. De kommer til å ta dette til enda et nytt nivå, i Norge iallfall. Den siste gruppa her, handelssteder. De som da hva kan du kjøpe for bitcoin? Ikke så voldsomt mye. Det må bare være helt ærlig å si. Og ikke er det mye vekst på det området heller. Nå vil du kunne kjøpe Norwegian-billetter med bitcoin, antageligvis, om ikke så lenge. Kommer jo ti nye ting, men vi bare være ærlig på at det er ikke mye du kan bruke bitcoin til. Bitcoin er først og fremst investeringsobjekt, skråstrek spekulasjonsobjekt.
Nå skal vi diskutere når vi kommer inn på økonomi og penger og monetær teori, som blir i de neste forelesningene. Ja, lightning. Jeg la merke til at jeg tror du la i hvert fall merke til at det stod noe om lightning i drop it lommeboken din. Og det en annen måte å bruke bitcoin på. Da fjerner vi oss fra blokkjeden. Transaksjonene blir ikke registrert på blokkjeden. Bare en avstemning. Det foregår i det som heter off-chain. Og da kan vi betale bittesmå beløp. Kjemperaskt. Nesten gratis. Dette er under utvikling. Men Dropit har da fått det på plass. Det er ikke klart til bruk, ellers skulle vi ha... Hvis, det kommer i løpet av høsten, tror jeg, og da skal vi prøve det også, men inntil vi gjør det, så får ikke vi brukt den funksjonaliteten. Det er store forventninger til denne løsningen, fordi den løser jo litt problemet med... Ja, den løser flere ting. Bitcoin er tregt i bruk, sånn ikke mange transaksjoner per sekund, sammenlignet med andre betalingsmåter. Bitcoin er også relativt dyrt. Hvis du skal overføre små summer, slik som jeg gjorde nå i starten, kan du risikere at nesten halvparten går vekk i gebyr, og det er jo selvsagt bare tull. Det kan det jo ikke være. Og Lightning Network, som det heter, er svaret på de utfordringene. Mykje raskere, mykje billigere. Men ikke fullt så sikkert. Du må jo offre noe for å få det til. Jeg tror vi må vente med det eksempelet på... jeg har et eksempel her til å vise maktutøvelse litt. Tenk tilfelle hvordan makt kan utfolde seg i bitcoin-systemet, men da må vi vente til neste gang. Og ikke bare video heller. Men videoen har vi drivet og skift for oss nå i 2-3 ganger. Vi kan jo se den på egen grunn, sant? Men jeg tenkte at det kunne være greit hvis vi bare sitter en del av den da. Kanskje neste gang. Kanskje ikke. Vi stopper i hvert fall der, og så fortsetter vi neste gang med å gå gjennom det eksempelet. Så et eksempel da på maktfordeling i bitcoin. Ja. Ja, to gravere finner blokk på omtrent samme tid. Hva skjer da? Ja. altså de blokkene blir jo da annonserte for Bitcoin-brukeraden, det vil si sendt rundt i nettverket. Begge blokken er, vi må gå ut for at begge de blokken er gyldige, det vil si den hash-verdien som de har reknet seg frem til, den stemmer, det er jo voldsomt lett å sjekke. Blokken er jo formet etter reglene, alt stemmer, sant? Så begge de blokken er gyldige. Begge de blokken blir akseptert av bitcoin-brukeren, ikke på samme tid, sant? Fordi her kan vi tenke oss at cirka halvparten av nettverket de får en blokk servert, godteker den. Andre halvparten får den andre blokken og godteker den. Og da har du på en måte derfor en begynnelse på en splittelse. Men det som er interessant er, dette skjer inn i mødlet. Men det interessante er, hva skjer i neste operasjon da? Da vil noen gravere, la oss si at det er blokk A og det er blokk B. Begge er gyldige, begge blir hektet på blokkene. Noen av graverene vil begynne å bygge på blokk A.
Du er nødt til å bygge på forrige blokk. Sant? Du skal ta med deg hash-verdien fra forrige blokk inn i den nye. La oss si at halvparten av graveraden bygger på blokk A. Halvparten bygger på blokk B. Det er liten sannsynlighet for at det på nytt blir det funnet to blokk på samme tid. Det kan ikke skje, men nå, sannsynligheten minker jo drastisk da, sant? For hver slik. Ja, det er stor. Den er stor. Hvis du finner to blokker, så er det stor sannsynlighet for at de begynner å bygge på hver sin blokk. La oss si at de som bygger på blokk A, der er det noen som finner neste blokk igjen, før de har funnet noe på blokk B-kjea. Ja, de kan jo begynne på det samme, men de vil kanskje begynne. De to graverne som da finner hver sin blokk, de vil jo begynne å bygge på sine egne blokker, sant? Og da, hvis vi bare ser vekk fra andre gravere, da ser vi bare på de to graverne som da har funnet hver sin blokk, bygger videre på hver sin blokk. En av dem vil finne neste blokk før den andre, ganske sannsynlig. Altså, ok, sett at de på nytt finner i blokk på samme tid, ikke den sannsynligheten er bitte liten, men systemet takler det. Jo, men det er en annen sak, for her er det snakk om hvordan kjea er det som vil bli den rette. Hvorfor er det blir den dominerende? La oss si at graveren som fant blokk A, han finner neste blokk før graveren som bygger på blokk B. Da er det klart at det er blokk A på den retningen som blir den fremtidige blokkkjea. Det er den sanne, den rette blokkkjea. Hva skjer da med blokk B? Ugyldig. Alle transaksjonene må tilbake til lagret og prosesseres på nytt. Den blir ugyldig fordi det nå er i lengre kjea. Og han, vedkommende, er da på en kortere sidekjea. Og den blokken, hvis det er flere blokker, så blir alt oppløst. Mister av belønningen. Og det er jo også grunnen til at gravere kan ikke bruke belønningen før etter 100 blokker. Der er det lagt inn en kjempemargin, sikkerhetsmargin. Hvis det ikke var en slik begrensning, så ville jo graveren med blokk B skunde seg å ta 12,5 bitcoin, bruke det så fort som mulig. Da ville det vært full kaos. Før etter 100 blokker. Så det er på en måte lost sitt depositum. De ligger der, og det kan bli tilbakekalt, slik som i det tilfellet der.